debutant i bikini. Ja. Hva heter du? Sonja Løvholm. Vært på diet lenge? Ja, vært på diet ganske god stund jo, men den oppkjøringsdieten her, nå har jeg vært på en ny uke. Så jeg begynner å kjennes. Begynner å bli sliten nå? Ja, jeg begynner å tappes for energi nå, ja. Siste er vel bare det at det nærmer seg nå, som holder oss opp her. Snart, ja. Når bestemte du deg for å stille? Oktober 2011. Så startet vel det så smått på diet da. Men det har jo vært litt opp og ned da, det skal sies. Det var kjempegyra i starten da, så... Og så forsvant det litt, og så kom det tilbake igjen? Ja, vi ser det på den måten. Nå da, hva gleder deg til på lørdag? Det er for mye venner som kommer til Trondheim. Som bor i Oslo, og så gleder jeg meg til å møte dem. Med full energi igjen. Så gøy. For jeg har vært litt tung i humør i siste tida. Blir litt asosial? Ja, det blir det. Men også skal bare mangle at man har fullt fokus. Ingenting annet enn det som hjelper for å komme seg til meg. Hvem er det som har styrt med diet og sånt for deg? Gunnar, ja. Og Kaliber, ja. Har holdt kontakt med han siden oktober, da. Det har vært bra, det. Masse lykke til på lørdag. Takk for det. Du rykter om at du kunne vært på diet i 3 uker. Ja, nesten bare 3 uker. Fan, du er i bra form, altså. Ja, du har fått ned så mye. Hva heter du? Haraldur. Stiller i? Athletic Fitness. Ikke Classic? Nei, nei. Ser du det? Kjører litt styrkemoment også. Det er det som er gøy. Første gangen, eller? Ja, det er første gang. Det var på tide. Og du er god i roing og god i dips og god i chins? Ja, sikkert ganske gøy i chins og dips. Roing har det vært mer enn jeg har vært kjørt, så jeg har ikke fått kjørt så mye cardio. Når bestemte du deg for å stille deg lenge siden? Ja, 6 uker siden. Å, såpass, du bare hengte deg på, du. Ja. Det var jo bra grunnform, så det var bare å gi gass. Ja, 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 selvfølgelig. Men det har vært mye roing de siste årene. Ja, det har vært en del roing, men ikke så mye som jeg skulle ønske. Nei. Det er det som sannsynligvis det svakeste momentet i roingen. Ja. Så du får bare kjøre en syretripp. Ikke sant? Ja. Og så ligger du i chinsen og dipsen, da. Få se på lørdag. Hva tipper du? En god dag? Nei, på chins er en god dag 30, og dips 45, 50. Ja. Er du høy i klassen? Nei, lave klassen. Du er lave klassen, da? Ja. Verdens lengste same. Det er såpass, ja. Da blir det NM også, eller? Nei, jeg er islandsk statsborger. Du er det, ja? Ja, ja. Så blir det bare det her. Da blir det flere konkurranser til våren, tenker du, eller? Nei, jeg tar det her først, og så får vi se. Bare hive deg på dette. Ja, ja, ja. Og jeg skal med og se hva som skjer. Det er kult gjort, da. Bare 6 uker før. Ja. Masse lykke til! Ja, takk skal du ha.